Ja, takk. Ikke så veldig tunge ting jeg har å si. Det er jo egentlig en høy grad av samstemmighet i disse innleggene. Men når, bitteliten ting da, Sverre, når du sier for stor for Norge, for liten for NATO, jeg skal ikke dra det etter hårene, men jeg ser poenget litt annerledes. I største laget for Norge, altså høyintensitetsinnsats, det er det maksimale av hva vi kan klare. Altså utfordringer som er i overkant, men dog realistiske etter planene for Norge, men for liten for NATO. Det er dette skiktet vi snakker om, og det er om vi faktisk er i stand til å yte noen ting på det nivået, eller om vi ikke er det, og der sier vi altså noen av oss da, at i dag ligger vi veldig dårlig an der. En liten iakttagelse om dette med reaksjonsevnen. Altså vi har jo sagt, og jeg tror ikke det er noe særlig uenighet om det, at fordi den typen anslag man kunne tenke seg, politisk pressmiddel, vil være av mye mindre omfang enn de storstilte, nærmest kontinentale krigsopplegg som man så for seg under den andre verdenskrig, så vil da også varslingstiden være mye kortere, for det tar mye kortere tid å forberede noe sånt fra noen som vil oss ille. Men, så derfor trenger vi høyere beredskap, kortere reaksjonstid, ned i dager og uker. Men så er ironien da, at vi bruker teknologien og sier at vi har nå behov for et innsatsforsvar, altså klart til innsats, i motsetning til kalde krigen, hvor vi hadde et mobiliseringsforsvar med de svakhetene. Men uten å bli oppfattet som kaldkrigsnostalgiker, så vil jeg bare påpeke at når det gjelder marinen og kampflyvåpne, så har faktisk utviklingen vært motsatt. Disse hadde en var innsatsforsvar under den kalde krigen. Der hadde vi typisk A5, en fartøysklasse, altså per fem fartøyer i en klasse, ville en være under vedlikehold, en under oppøving og tre avgitt til operativ kommando. Typisk mønster. A15 unionsbåter hadde vi en periode et krav om at vi skulle ha 12 avgitte operativ kommando. Det klarte vi ikke, men vi klarte 10-11. I dag er det altså snudd på hodet. Det er slik at det store antallet er ikke operativ, og det bitte lille antallet som vi tidligere trengte for vedlikehold og øving, det er det antallet som vi i dag har innsatsklare. Så vi hadde innsatsforsvar, og vi har ikke lenger et innsatsforsvar etter den typen tenkning. For Hæren er det litt annerledes da. Der er prosentandelen som er innsatsklare er jo øket, men selvfølgelig den totale størrelsen så liten at sammenligningen blir litt irrelevant. Har jeg ett minutt til, eller er jeg ferdig? Jeg tror vi sier oss ferdig der, så kan vi komme tilbake. Da stopper jeg. Ina, har du lyst til å fortsette? Du må aldri stille sånne spørsmål, Nils, du må bare fortsette. Det er det som er trikset. Jeg ser at det er veldig mange som har ønsket å stille spørsmål, så jeg skal gjøre det veldig kort, men bare peke på et par ting i det Sverre Myrli sier. Og det er at forsvarssjefen rapporterer tilbake til regjeringen, og for så vidt da via regjeringen til Stortinget, om at den operative evnen er god eller meget god på de fleste områder. Men det er jo for så vidt et helt irrelevant parameter om man ikke vet hva man måler i forhold til. Hva er det vi måler? Er det muligheten til å mobilisere over tid? Eller er det muligheten til å møte det trusselbildet vi har sagt at vi skal møte? Det som er den interessante vurderingen. Og det er nettopp derfor den tilbakemeldingen ofte gir ganske liten verdi. Fordi at ja, vi skal kunne klare å mobilisere hele Brigade Nord i løpet av et visst antall måneder. Men da er jo de fleste scenarier som vi muligens står overfor allerede over for lenge siden. Og det er der vurderingen må ligge. Det andre spørsmålet er om, som Sverre Myrli sier, vi har god militær beredskap i Norge. Ja, på noen områder har vi det. Samtidig er jo de avdelingene som er de mest operative, det er jo de som også brukes mest, også ute. Og det vil si at det er klart det går utover den nasjonale beredskapen på ulike måter, når vi har en fregatt i Adenbukta, når vi har store deler av FSK i Afghanistan, vi har Telemarkbataljon også i Afghanistan, og vi hadde jo, og det var jo noe som etter hvert ble veldig tydelig, vi hadde jo sterkt begrenset helikopterberedskap da vi hadde helikopter i Afghanistan som drev med medisinsk evakuering. Det var et helt nødvendig bidrag å ha der,
men det klart det går utover den hjemlige beredskapen, og FSK har jo også oppgaver knyttet til nasjonal kontraterrorhåndtering på anmodning fra politiet dersom det skulle være aktuelt. Nå skal jo også MJK settes på nasjonal beredskap fra 1. august, og det noe som hadde samlet støtte i Stortinget da vi behandlet det for kun få dager siden. Men det klart at det å si at vi har en god beredskap, der må vi være ærlige og si hva det vi har på papiret, og hva det vi har som reelle kapasiteter den dagen det skulle skje noe. Det kan skje i morgen, det kan skje om 5 år. Det det vi ikke vet, og det derfor man må være klar med de kapasitetene som nødvendige. Ok, Sverre Myrli, har du en kommentar til det? Ja, det har jeg også, men aller først bare en kommentar til Diesen som snakket om at det omtrent som å utdanne politi og bruke de til parkeringsvakter. Det jo det vi gjør når de blir 57 år. Offiserer også forresten, ikke noe gærent med å være parkeringsvakt for øvrig. En kommentar til det med verneplikten. Jeg tror vi kan gjerne diskutere det også, men bare kort tid tilbake noen dager, diskusjonen av den såkalte kompetansemeldingen i Stortinget, som viser at jeg tror vi er lurt i å forutsette at vernepliktsforsvaret kommer til å bli videreført i Norge. Forsvarsbevilgningene, de kommer etter all sannsynlighet, vil jeg påstå, til å ligge omtrent på dagens nivå i årene som kommer, vil øke noe på grunn av kampflyanskaffelsen, men det vil uansett være en økonomisk ramme å forholde seg til, og det må prioriteres innenfor rammen. Og til det jeg sa i innledningen min, det må være et forhold mellom oppgaver, struktur og økonomiske rammer. Uansett hvor stort forsvarsbudsjettet eller hvor lite forsvarsbudsjettet er, så må sammenhengen være der. Så vil jeg bare si til Søreide at mulig dette kan gjøre annerledes enn det vi gjør det i dag, men vi har jo også, på grunn av at dette selvfølgelig er gradert informasjon og den type ting, så har jo utenriks- og forsvarskomiteen mulighet og gjør jo også, kaller inn forsvarsledelse og forsvarsminister til lukkede høringer, hvor det er mulig for Stortingets representanter, eller komitemedlemmene, å stille nærmere og inngående spørsmål om dette. Så jeg synes ikke vi kan presentere det som at liksom Stortinget lever i et eget vakuum og ikke har muligheten til å gå dette nærmere etter i sømmen. Ok, takk. Sverre Diesen. Ja, jeg vil jo si til det Holme sa om høyintensiv strid, altså jeg ikke i tvil om at vi har evne til å drive høyintensive stridsoperasjoner, men spørsmålet altså med hvor stor del av strukturen innenfor en realistisk varslingstid og for hvor lenge. Så kvalitativt vi det, men altså spørsmålet om vi har innrettet oss optimalt i forhold til, som jeg sier, forholdet mellom totalstruktur og operativt tilgjengelig struktur. Riksrevisjonen ble også nevnt, og da må jeg nok også si at Riksrevisjonen, når de driver, altså ikke økonomisk revisjon, men skal vi si operativ eller funksjonell revisjon, så har de fra tid til annen tatt litt feil. Når de for eksempel da sier at kapasiteten i sjøforsvaret går ned og går ned og går ned, fordi vi bytter ut to fartøysklasser. Altså man kan ikke gjøre det til et problem at man moderniserer og derfor har en dipp i en periode hvor altså, fartøyer er under utfasing før de nye er kommet inn. Det var for eksempel mye snakk om at fregattene mangler jo bestykning. Ja, selvfølgelig gjør de det. Altså, det tar tid å få på plass et nytt sjømålsmissil. Men alle som har sett den videoen av NSM og skytingen på KNM Trondheim, kan antagelig være enige i at det er vel verdt å vente på. Så man må på sitt vis skille mellom når det at det er planer er en bortforklaring, og når det er en realitet. Og det er det altså fra tid til annen. Dette med operativ evne er jo veldig vanskelig. Det er et problem vi har slitt med å skulle liksom forklare for Stortinget, for hva skal man relatere det til? Skal man si at altså, dette er jo ikke noe aggregert mål på forsvarsevne? Og da er spørsmålet, skal vi si at den er bedre eller dårligere enn i fjor? Skal vi si at den er bra i forhold til hva man kan forvente, gitt pengene? Eller skal man prøve å lage en slags absolutt beskrivelse, hvor man da må spesifisere både scenario og en rekke andre ting meget detaljert, for å komme opp med noe som gir mening? Så
når dette fremstår som litt tåkete, så det altså ikke bare fordi noen ønsker å spre tåke eller usikkerhet. Det altså fordi vi her snakker om noe som objektivt og militærfaglig ganske vanskelig. Så vil jeg også si til dette, altså jeg litt skeptisk til dette å si at liksom, i 1998 var det sånn, og nå det annerledes og mye bedre. Og det på mange måter riktig, men det betyr jo ikke at vi nå liksom ferdig omstilt, for det to drivere bak omstillingen og utviklingen av forsvaret. Det den sikkerhetspolitiske som fulgte etter slutten på den kalde krigen. Det på sett og vis en slags engangsdriver, hvor vi har tatt veldig mye av konsekvensen. Men den andre driveren, som like viktig, det jo altså kombinasjonen av teknologi og kostnadsutvikling. Og den kommer til å fortsette å presse og presse på dette i forhold til en stadig modernisering og en endring av hva som det optimale blandingsforhold mellom materiell, mennesker, kompetanse og infrastruktur. Og den har ingen respekt for ideologiske eller andre prinsipielle oppfatninger. Altså en stats militære institusjoner utvikler seg slik de historisk må. Og har ingen respekt for normative oppfatninger. Så et spørsmål som vernepliktsspørsmålet, det altså ikke noe som kan avgjøres politisk. Det avgjøres av utviklingen. Og den modellen, den kommer til å endre seg den dagen det politiske ubehag ved å endre den mindre enn det politiske ubehag ved å ignorere utviklingen. Ok, takk. Da skal vi slippe til salen med spørsmål. Jeg bare sier nå med en gang at vi stenger muligheten for å tegne seg videre nå. Vi har allerede 11-12 faktisk på listen. Vi rekker neppe alle de heller. Vi skal forsøke. Da det først Janne Haaland Matlari som hadde et spørsmål. Ja, takk. Jeg vil gjerne ha panelets kommentar til følgende resonemang. Hvis jeg var en stormakt med interesse av å presse frem et politisk resultat fra den norske regjeringen, hva ville jeg da gjøre hvis jeg ville bruke militærmakt? Det finnes stormakter, flere og flere, som bruker militærmakt som en ordinær del av sin utenrikspolitikk nettopp til dette. Jo, da ville jeg sett på den norske her i nord, og så ville jeg merket meg at i tre måneder av året, kun i tre måneder av året, er det noen der som kan brukes muligens som opplevd? Altså, akilleshælen vernepliktsmodellen slik den praktiseres, ikke verneplikten, men slik den praktiseres som Sverre Riesen illustrerte veldig godt. Så vil jeg merke meg at transportrutene for denne hæren er lange i nord på dårlige veier, og at det ikke luftvern mens transporten pågår. Og da vil jeg resonere slik at det svake punkt i det norske forsvar, operativt sett, det ligger der, og derfor vil jeg angripe nettopp der. Hva kommentaren fra panelet, særlig fra de to politikere til? Ok, spørsmålet gjaldt altså hva en stormakt ville gjort hvis den skulle forsøke å true Norge militært. Og det ble sagt her at man ville da sett på at akilleshælen i det norske forsvaret praktiseringen av vernepliktsordningen med de svakhetene som vi har vært inne på i Nord-Norge og transportkapasitet for de styrkene man har. Det noen i panelet som har lyst til å begynne med å svare? Sverre, Mille, vær så god. Ja, aller først så synes jeg det hørtes ut som at Matlari hadde skumle planer på gang. Fra spøk til alvor, har nok et poeng, men det vel mer måten vi gjennomfører verneplikten på. Nå trenger vi jo færre til å gjennomføre førstegangstjeneste enn det vi gjorde tidligere. Og igjen understreker det forskjell på førstegangstjeneste og verneplikt. Men de styrkene som vi kaller ut og bruker, de jo av en helt annen karakter og kapasitet enn det var tidligere. Så spørsmålet jo, bør de kanskje stå lenger i tjeneste enn hva de gjør i dag?
må det være så rigid at antall måneder slik som det I dag. Mange av disse går jo gjennom svært, jeg vil bare tenke på egen førstegangstjeneste, disse går jo gjennom svært kompetent utdanning, får altså et nivå på det de kan som langt høyere enn vi kunne kanskje forestille oss tidligere. Spørsmålet da, kan vi bruke dem lengre? Kan de stå halvannet år I tjeneste? Kan de stå to år I tjeneste? I stedet for at det så kort tjenestetid som det I dag. Så jeg vil heller si vi må finne praktikable måter å gjennomføre førstegangstjeneste og verneplikt på. At det kanskje litt for rigid slik som det I dag. Men jeg understreker, det må være innenfor rammen av vernepliktsforsvaret. Ok, da Sverre Diesen bedt om å få kommentere det. Ja, altså jeg tror jo Håland Madlari inne på et viktig poeng her, fordi hvis vi går tilbake da til den kalde krigen, og skal vi si ikke lenger tilbake for så den 98, hvor hæren bestod I Nord-Norge av seks brigader. Den gang skulle vi altså, basert på en forutsetning om et angrep som hadde en territoriell ambisjon om å komme helt ned til Vestfjorden, og så ta med seg både Finnmark og Troms. For det formål så hadde vi en her på seks brigader, som etter en varslingstid på flere uker, som vi med rimelighet kunne anta på grunn av nødvendig styrkeoppbygging på sovjetisk side, skulle forberede seg til å forsvare seg I det område hvor divisjonen og brigadene var trent og oppsatt, I et terrengmessig gunstig område, beskyttet av sterke kommunikasjonsødeleggelser, av et innløpsforsvar på sjøflanken med kystfort og MTB'er og miner og så videre, så skulle man ta opp forsvarskampen I dette hovedforsvarsområdet. I dag har altså angriperen, så snakker vi om et helt annet scenario, hvor angriperen kan foreta seg et eller annet som fullstendig uforutsigbart innenfor et svært område. Og med andre ord, vi skal reagere med en brøkdel av styrken, så skal vi dekke et område som mange ganger så stort, på en brøkdel av tiden, etter en forflytning som altså mange ganger så lang. Og altså, dagens norske forsvarsproblem ikke bare en nedskalert versjon av invasjonsforsvaret I Troms. Det altså et konseptuelt annet problem som tyrannisert fullstendig av et meget ugunstig forhold mellom tid, rom og styrke til rådighet, som liksom det triangelet som militær operasjonsplanlegging foregår innenfor. Og det altså kanskje vår til nå manglende evne til å se at dette krever en konseptuell annen tilnærming enn den vi brukte på en tillempet versjon av invasjonsforsvaret, spesielt på hersiden. Og da snakker jeg ikke bare om verneplikt kontra ikke, men jeg snakker altså om måten å operere på og hvordan vi som følge av det organiserer, trener og utruster avdelingene. Det et ugjort stykke arbeid som sliter litt da. Ok, da var det Ine Marie Eriksen. Ja, det ikke så veldig mye å legge til det Sverre Diesen nå sa, men bare et par poenger. Altså, den prinsipielle tanken bak å ha verneplikt som nedfelt I grunnloven jo egentlig to ting. Det ene at man I gitte situasjoner skal kunne trekke på så å si hele befolkningen innenfor visse årskull, hvis det sikkerhetspolitiske bildet skulle endre seg. Det andre som en del av samfunnskontrakten, altså vi har et sett med rettigheter og må da også ha et sett med plikter. Men når det sagt, så som jeg var inne på I mitt innlegg også, så det jo betydelige mangler ved måten dette gjennomføres på, og det forsterkes av to faktorer. Det ene den teknologiske utviklingen som har gjort at det å lære opp førstegangstjenestegjørende I dag, det noe helt annet enn det var tidligere. Og det betyr også at man bruker mer ressurser på det, og ressursene forsvinner raskere ut igjen også, nettopp fordi at de jo da inne et år, og så de ute igjen, og veldig mange av dem ser man aldri noensinne I forsvaret igjen. Det andre at de som da velger å gå videre, de I mange tilfeller, så forsvinner jo da de ut av forsvaret når de I midten av 20-årene, og når kompetansen begynner å bli stor og godt opparbeidet, og de har fordypet seg godt. Så de to tingene, altså med befalsordning og måten vernepliktsmodellen gjennomføres på, gjensidig forsterkende og bidrar til en negativ utvikling. Og det å tenke seg at vi for fremtiden ikke skulle gå klart I retning av sterkere profesjonalisering, det tror jeg helt utenkelig.
det kommer, og det kommer med sterkere kraft fremover. Også fordi at det som kreves for å håndtere plattformene, som vi etter hvert får av teknologisk karakter, det så mye mer enn det var i det tidligere mobiliseringsforsvaret. Og det også en begrunnelse for å profesjonalisere sterkere, men den grunnlovsfesta verneplikten på en måte utgangspunktet, men å se på helt andre måter å gjennomføre det på, og særlig det da å skille utdanningsavdelinger, opplæringsavdelinger og de operative avdelingene. Ok, da tar vi spørsmål til fra salen. Da var det deg. General, mine damer og herrer, Pia Isaksætre, den norske Atlanterhavskomité. Gratulerer til Nils Holme for en modig rapport. Man blir ikke nødvendigvis populær av å tegne et realistisk bilde av tingenes tilstand, men noen ganger det vår plikt. Jeg har selv utøvet integrert strategisk ledelse av det norske forsvaret i cirka 10 år, spesielt innenfor operasjoner og materiell. Mitt spørsmål går på materielle anskaffelser. Jeg har tilbrakt veldig mange timer på møter i NATOs sivile og militære hovedkvarter i Belgia. Det jeg i retrospekt husker best da formannen i NATOs militærkomité entret rommet og leverte en tordentale hvor han sa til oss: «Når dere forsinker denne nødvendige anskaffelsen, setter dere livet til deres egne soldater i fare.» Mitt spørsmål kan vi ikke i større grad enn vi gjør i dag kjøpe materiell som allerede utviklet og utprøvd? Jeg tenker spesielt på helikoptere. Takk. Ok, takk for det. Alle hørte det spørsmålet, så jeg trenger ikke gjenta det. Noen som har lyst til å begynne med å svare på det? Ine, har du lyst? Kan jeg gjerne begynne. Ja, det et veldig godt spørsmål også, fordi særlig helikopterene jo blitt en hodepine av det helt store. Og det handler jo om både forsinkelser i det vi har besluttet å anskaffe. Vi har også PT fått 2, så vidt jeg vet, av de nye N90-helikopterene, og 12 vet vi foreløpig ikke når kommer. Og vi har altså Lynx-helikoptere, som flere tusen flytimer på overtid. Det sies jo litt på spøk at Lynx-helikoptrene 30 000 reservedeler som flyr i formasjon, og det tror jeg forstår. Ikke så langt unna sannheten. Og vi har Sea King-helikoptere, som 40 år gamle, og som skulle vært på bakken, og der det nær sagt umulig å få tak i reservedeler. Utfordringen jo dels de helikopterne som forsinket, og dels de som enda ikke bestilt, takket være veldig mye forsinkelser og tull i den politiske prosessen med bestillinger. Og det betyr at anbudsdokumentene for nye redningshelikoptere nå nettopp har gått ut etter mange, mange år med mye tautrekking frem og tilbake. Og det et veldig relevant spørsmål man stiller om nettopp det med kjøp av det man vel kan kalle hyllevare i sterkere grad. Altså det for det første så finnes det jo land som har bestilt ting som de likevel ikke kjøper, altså som da blir ledige på markedet, for så vidt, og det våre allierte, det tyskere og det andre som har bestilt ting som likevel ikke blir levert. Det andre jo at det finnes produsenter som lager såkalt hyllevare. Black Hawk-helikopteren jo et eksempel på det, som det finnes muligheter for å kjøpe. Men det klart, Norge har jo også bestemt seg for at man skal ha veldig klare kravspesifikasjoner. De skal være ulike fra kystvakthelikopterne til redningshelikopterne blant annet, og til fregattene, og det i det hele tatt mye som gjør at dette en vanskelig prosess. Men både økonomisk, men ikke minst operativt, så tror jeg man nødt til å tenke den tanken oftere, at det kan hende vi ikke alltid skal stille alle de helt optimale kravene, som gjør at det nesten uten unntak blir forsinkelser, og nesten uten unntak blir fordyrelser. Fordi at av og til så det faktisk viktigere å ha den kapasiteten om å se på fregattene nå. Det at vi i prinsippet ikke har helikopter på fregattene, har stor betydning for muligheten til suverenitetshendelse, for eksempel. Og derfor så tror jeg at den løsningen som antageligvis flere burde se på flere områder, nok det presser seg nok fram i sterkere grad. Ok, takk. Sverre Diesen. Jeg vil jo si at når det gjelder materiellanskaffelser, så liksom Europas, ikke bare Norges, men Europas grunnleggende problem at
Altså når amerikanerne bestemmer seg for å bygge en ny stridsvogn, så bygger de en ny stridsvogn. Og så bygger de den i liksom 5, 6, 7, 8 tusen eksemplarer. Tilsvarende for fly og artilleriskyts og andre ting. I Europa så har vi altså da fortsatt et antall nasjonalstater, hvorav mange har en tradisjonsrik og i for seg kapabel rustningsindustri, hvor det knyttet både økonomiske interesser og prestisje til å utvikle sitt eget militære materiell. Man får i dag ikke franskmenn til å akseptere å kjøre rundt i en tysk stridsvogn. Det altså følelsesmessig fortsatt meget vanskelig. Men problemet selvfølgelig at gitt denne kostnadsutviklingen, kombinert også med budsjetter som blir mindre, så vil man altså, hvis vi fortsetter på den måten, så vil Europa gjøre seg selv militært og dermed politisk irrelevant, rett og slett ved at vi hver for oss bygger opp en kapasitet på forskjellige områder, hvor vi altså alle må betale som den logistikkmessige og tekniske inngangsbilletten for å utvikle en kapasitet, for så bare ha en lite grann til å kjøpe kampkraft for når vi har gjort det. Dette altså en utvikling som gjør at Europa, ser vi på europeiske forsvarsutgifter i sum, og sammenlignet med amerikanernes, så får europeerne altså bare en brøkdel av den kampkraften ut av pengene, fordi vi holder på den måten. Så forsvarsintegrasjon på materiellområdet, og det at man altså da svelger både stolthet og risikoen for tap av arbeidsplasser for å få til noe, det vil være den store utfordringen. Så hadde jeg et poeng til, men jeg skal kanskje slippe til en spørsmålstiller. Da tar vi noen flere spørsmål fra salen. Da det først en mann med rutete skjorte som sitter i... Det var deg. Ja, vær så god. Jeg heter P. Kristiansen. Jeg representerer kun meg selv, men har en meget fjern fortid som kavalerioffiser under den kalde krigen. Jeg var en av de mange som forsvant ganske fort. Mitt spørsmål går til Sverre Diesen. Du snakket om optimaliseringsprosessen som vi nå er i gang med. Hvis du fikk anledning til å ha operativ evne som forsvarssjef, og samtidig utgjøre et politisk flertall i Norge, hvordan ville du da starte denne optimaliseringsprosessen som vi nå kom i gang og fikk omdisponert ressurser? Vil du for eksempel starte å se å bli kvitt kystkorvettene, eller hva ville du gjøre? Det var jo en velsignet grei og enkel problem til. Nei, altså det ville jo være å forskyve, altså det er to balanser her. Det er liksom spørsmålet om hvilke kapasiteter skal forsvaret settes sammen av, altså hvilken kombinasjon av våpensystemer, plattformer, avdelinger, mennesker og materiell og så videre. Og så er altså spørsmålet det som har en tidskonstant innebygget, altså spørsmålet mellom drift og investering, altså hvor mye av dette skal være operativt til enhver tid, og hvor mye skal vi ha på hvilken klartid. Det er det jeg mener med et optimaliseringsproblem. Og da vil jeg, som du antyder, ganske riktig sannsynligvis begynne med å fjerne 6 overflate kampfartøyer i Sjøforsvaret. Blant annet for å være sikker på at jeg etter hvert ville få økonomi og mulighet for øvrig til å fornye ubåtvåpne, som er vesentlig viktigere enn noe korvettene kan gjøre. Korvettene er ikke unyttige, men altså i forhold til hva de bringer til strukturen av kapasitet, til hvilken pris. Og det er ofte det som forsvarssjefens problem. Det er ikke at mye av dette ikke er bra, eller viktig, eller nødvendig, men det er altså aldri spørsmålet. Spørsmålet er hvor viktig er det sammenlignet med alternativ bruk av samme ressurs. Og da er det altså en del ting som vil forsvinne ut. Så vil det bli færre vernepliktige og flere vervede. Det ville, som Erik Sørheim er innom, det ville bli en annen befalsordning. Altså i øyeblikket så driver vi og hopper over en grøft i to sprang. Den gamle befalsordningen var i og for seg ikke så dum når det var snakk om å ha en befalsordning som genererte et stort reserveoffiserskorps. Det var ganske fornuftig det. Men i et stående forsvar så er en 19-20 år gammel sersjant en katastrofe som venter på å inntreffe. Altså en sersjant skal være grunnenhetens suverent mest erfarne soldat, og ikke en 19 år gammel lærling som skal bli fenrik i mobiliseringshæren. Altså dette er liksom det å få gjort en del sånne ting og bli ferdig med det, det tror jeg vil være meget viktig. Så tror jeg også at jeg ville, altså leser man den siste langtidsmeldingen, så står det der at vernepliktsinstituttet, det må vi beholde
I dag det ikke bruk for alle, men og så videre og så videre. Skulle det derimot gjenoppstå en situasjon hvor vi får bruk for alle, så må den ordningen ligge der. Med andre ord, man fremstiller det som om dagens beskjedende uttak av verneplikten er en konsekvens av en lavere trussel og en fredeligere situasjon. Men altså, dette er jo fundamentalt feil. Uttak av verneplikten i dag har å gjøre med det faktum at det har ingen hensikt å ha flere mennesker enn dem du kan utruste. Og forsvar er altså blitt kapitalintensivt, det er ikke personellintensivt. Så kommer det altså en mer spent situasjon i fremtiden, så kommer også det personellbehovet til å bli styrt av hvor mange mennesker vi trenger for å utruste det vi da kan kjøpe av ekstra materiell. Og begrensningen der kommer altså igjen til å ligge på tilgjengeligheten av det materiellet i et voksende marked. Ikke av at vi kan altså rekvirere flere mennesker. Så det er liksom å få gjort noe med hele denne fundamentalt usanne og lite relevante retorikken som i dag bidrar til å forkludre forestillingen om disse tingene. Ok, da tar vi noen flere spørsmål fra salen. Jeg tror vi tar 2-3 spørsmål i slengen nå. Da det først en mann med gul skjorte, der. Roger Grafsensson. Spørsmål til Ine Marie, tror jeg, i første runde. Det som bekymrer meg mest for den norske forsvarsevnen er ikke det vi har diskutert i dag, men amerikanske budsjettkutt. I betydningen USA må dra ned, de drar i tillegg fra Europa over mot Asia, flytter styrker over. Så det, den analysen som ble gjort av Diesen på at Norge må ha en egen evne, og det er et gav opp til NATO, så er NATO i ferd med å høyne den lista litt i gang. EU, eller Europa, er ikke sammen til å håndtere en krise i på sin egen sørgrense, Libya, uten hjelp fra amerikanerne, selv etter at amerikanerne trakk seg ut. Det betyr at utfordringen for det norske forsvaret er ganske stort. Når vi i tillegg hører at man skal reagere raskere, lengre, og samtidig skal gjøre pooling and sharing i Europa, som innebærer at vi skal ringe til Italia for å få tankfly, så vil jeg gjerne ha kommentar på det. Ok, det gjaldt altså med dette med amerikanske budsjettkutt som bakteppe, og dette at Norge må ha en større egen kapasitet, og at Europa og EU er stadig mer avhengig av hjelp fra USA. Vi tar et par spørsmål til før vi slipper til panelet. Da det en mann som sitter bak deg. Der, ja. Jeg heter Kim Sabel og jobber i Krigsskolen og Offisers Landstrening, og mitt spørsmål i grunn til den politiske delen av panelet. Innenfor strategitenkning så det noe som heter trade-offs, som innebærer at noe må velges bort for å kunne sette fokus på noe annet for å nå et overordnet strategisk mål. Og det er i grunnen det som spørsmålet også. Hva politikernes overordnede strategiske mål? Er det en å understøtte våre alliansepartnere i NATO- og EU-sammenheng? Eller er det rett og slett et nasjonalt forsvar? For det er jo i bunn og grunn dimensjonerende for hvordan vi bruker budsjettmidlene våre, hvordan vi investerer og hvordan vi trener. Hvem skal bistå dere til å ta en sånn avgjørelse? Og hvem, hva velger dere? Er det mulig å gjøre begge deler? Er det Ole Brumm-løsningen mulig? Takk. Ok, det spørsmålet gjaldt altså strategi og hva som er det grunnleggende målet. Skal det være å understøtte NATO-operasjoner eller å kunne løse oppgaver nasjonalt eller begge deler? Hva velger man hvis man må velge? Vi tar et spørsmål til før vi slipper til panelet. Da var det du som sitter der. Du hadde bedt om ordet. Ja, mitt navn er Hans Borge, vernepliktig kapteinløytnant i denne sammenhengen. Og jeg kunne, da jeg gikk på sjøkrigsskolen i 60-årene, så var ideen slik at man skulle ha en del som var utdannet som gikk nederste avdeling, som ble vernepliktige. Og det var tanken at de skulle komme inn til repetisjonsøvelser etter hvert, eller altså med et par års mellomrom. Og mitt spørsmål er om man kunne på en måte reaktivere den ordningen slik at man hadde en del reserveoffiserer som, mot betaling selvfølgelig, var inne jevnlig til oppgaving og var med på dette, slik at de kunne utgjøre kanskje en mye raskere styrke som kunne komme til nytte på kortere varsel og være mer oppdatert. Og det kan være både som
befal på fartøyene og slik, men også kanskje I administrative stillinger. Så jeg har et lite sånt hjertesukk at 9. april, det viste jo oss at forsvaret ikke funket. 22. juli viste at politiet ikke funket. Og så lurer jeg på, trenger vi et nytt sånt mini 9. april for å se om forsvaret fungerer? Ok, spørsmålet gikk altså på om vi trenger en vekker av typen 22. juli for å finne ut at forsvaret ikke funker, og om bruken av eller ordningen med reserveoffiserer som man hadde tidligere. Vi tar et par spørsmål til, og da er det først du som sitter bak der. Der, ja. Hei, det Jonny Hagen. Jeg tidligere artillerioffiser. Til Disen har jeg et spørsmål. Du nevnte at bemanningen I forsvaret har gått ned med 90%. Hvordan det med responsevne og slagkraft? Den økt I samme periode, eller den sunket, eller ligger den på det samme som da vi var 100%, for å si det sånn, av materiellet? Ja, takk. Ok, spørsmålet gjaldt altså dette med at på bakgrunn av at størrelsen på styrken redusert med 90%, betyr det at om at responsevnen har sunket tilsvarende, eller har den muligens økt? Det var et spørsmål til Disen særlig. Da har vi et spørsmål til, og da var det, skal vi se, du som sitter bak der. Der, ja. Jeg heter Jakob Børresen, jeg en pensjonert ubåtskipper. Spørsmålet mitt går til politikerne I panelet. Vi har hørt veldig mye om manglende operativ evne på de operative enhetene og avdelingene våre. Min påstand at det står minst like dårlig, om ikke verre til, når det gjelder det jeg kaller overbygningen, altså støtteapparater, logistikk, vedlikehold og så videre, som nødvendig for å kunne holde disse enhetene operative. Og punkt to, når det gjelder ledelsesapparatet. Forsvarets operative hovedkvarter på Reitan har nettopp sett seg nødt til å fjerne de forsvarsgrensspesifikke ledelseselementene fra staben, fordi at det ikke kapasitet til både å løse fellesoppgavene og å foreta ledelse på taktisk nivå. Politikerne klar over denne situasjonen? Når det gjelder støtteapparatet vårt og overbygningen. Takk. Ok, spørsmålet gikk altså på at, eller en kommentar egentlig, på at svakhetene I støtteapparatet kanskje minst like store som I de operative enhetene, og om politikerne våre klar over det. Da har vi fått flere spørsmål fra salen. Vi har ikke så veldig mange minutter igjen. Nå blir det ikke anledning til å stille flere spørsmål. Det flere som har tegnet seg. Jeg beklager at ikke dere får anledning til å slippe til. Vi gir nå alle I panelet et par minutter hver til å runde av og til å adressere de spørsmålene som de har fått. Og så avslutter vi etter det. Da kan vi begynne I samme rekkefølge som vi startet I sted med Nils, for eksempel. Til støtteapparatet skal jeg bare gi en kommentar. Jeg tar ikke noen diskusjon nå om Riksrevisjonens fortreffelighet, men jeg har jo anledninger gitt uttrykk for at selv om de muligens gjør enkelte ting som ikke veltruffende, så må man ikke overse de som veltruffende. Og jeg må si at om man leser hva de skriver, hva de finner ut om vedlikeholdskapasitet og vedlikeholdsorganisasjonene, så kan man bli ganske betenkt, og det går da direkte på dette støtteapparatet. Nå det ikke slik at støtteapparatet avskilt fra operativ kapasitet, for det jo nettopp den operative kapasiteten jo I en høy grad bestemt av hva dette støtteapparatet evne Så disse tingene henger intimt sammen. Til slutt vil jeg bringe inn en ting. Jeg kommer tilbake til starten nå, nemlig om vi I stand til å føre krig. Og så vil jeg minne om at for det første, under den kalde krigen, så øvet forsvaret på det vi hadde tenkt å gjøre. Vi øvet våre forsvarsplaner, våre krigsplaner.
22. juli-kommisjonen viser at det er ett element etter her som kommer ut bra, og hvem er det? Det er helsevesenet, og hvorfor det? Jo, for de øver. De øver regelmessig på det ulike former for katastrofeberedskap. Derfor var de på plass med massevis av biler og kirurger og alt sammen oppmarsjert på no time. I dag øver Forsvaret ikke på oppgaver som går på det nasjonale forsvaret slik de oppgavene er beskrevet. Og jeg vil si at de som er uenige med meg, og mener at jeg er for streng med hensyn til min negative vurdering av vår krigsevne, krigsberedskap, så sier jeg at vis meg. Øv det, så skal jeg tro det. Det blir ikke øvet. Og så kommer det da en antakelse fra min side, som man kan være enig eller uenig i, at grunnen til at det ikke blir øvet, er ikke at det ikke blir sett som viktig, men at vi ikke er i stand til det. Takk. Ok, da det Ine. Siden Nils avsluttet så positivt, så får jeg prøve å ta det derfra. Jeg skal bare prøve å svare kort på de spørsmålene som gikk direkte til oss, og begynne med det Roger spør om, amerikanske budsjettkutt. Det som kanskje er nesten enda mer bekymringsfullt enn budsjettkuttene i seg selv, er jo at ingen ser ut til å være forberedt på hvordan de skal håndtere det i USA. Altså det finnes ingen planer for å håndtere budsjettkuttene av den størrelsesorden som nå kommer. Rett og slett fordi Forsvaret alltid har vært vant til at de får mer penger, ikke mindre penger. Og så inntrer de automatiske budsjettkuttene som ingen trodde ville inntre. Og så er man plutselig i en situasjon hvor man må gjøre ganske dramatiske kutt ganske brått. Det er ingen tvil om at det som skjer i USA kommer til å medføre en ny realitet også i NATO. Amerikanerne har i mange år gitt klar og tydelig beskjed til europeerne at vi er nødt til å ta større ansvar for vår egen sikkerhet, og vi er nødt til å bidra i byrdefordelingen. I dag tar amerikanerne drøyt 75% av alle kostnader i NATO. Det kan ikke fortsette, uavhengig av amerikanske budsjettkutt. Og derfor så er vi nødt til å gjøre mer også for vår egen sikkerhet. Og det betyr, som jeg nevnte i sted også, at vi må være forberedt på å bidra mer også i allianserammen enn det vi gjør i dag. Det kan komme raske forespørsler om forskjellige kapasiteter, og det er vi i så fall nødt til å svare på. Det andre spørsmålet er knyttet til det med altså om vi trenger en vekker av typen 9. april, 22. juli. Altså, jeg vil i hvert fall bare si såpass som at altså 22. juli-kommisjons rapport gir jo ikke noe utfyllende bilde av tilstanden i Forsvaret 22. juli, for det var strengt tatt ikke så stor del av mandatet, og Forsvaret ble ikke brukt som det kanskje kunne ha blitt brukt hvis det var et annet type anslag. Men det er jo grunn til å tro at man vil finne ganske store svakheter og mangler også der. Og la meg gi et eksempel på det. Altså i ettertid så har man jo endret bistandsinstruksen for hvordan politiet ber om bistand for å gjøre kommandolinjene kortere og enklere. De gangene man har prøvd det etter 22. juli, så har det altså vist seg tvert imot at kommandolinjene fortsatt er til dels uklare. Vi har en statssekretær i Justisdepartementet som finner ut at de kan avslå en anmodning fra politiet om helikopterbistand fra Forsvaret. Og ikke minst brukes det lang tid, mange, mange timer fra begjæring går ut til man får et svar tilbake om man kan få bistand eller ikke. Så det er fortsatt veldig mye å gjøre. Jakob om støtteapparat og logistikk og så videre. Vel, det er jo helt åpenbart, som jeg også nevnte innledningsvis, at støttesystemene er en vesentlig del av den operative kapasiteten, og det er ikke sånn at du kan skalere ned i samme skala som du for eksempel skalerer ned hæren med relativt mange prosent, så kan du ikke ta støttestrukturen på samme måte, fordi at det er en kritisk kapasitet som er nødt til å være der og understøtte. Vi får ikke hverken noe hær eller noe sjøforsvar eller noe luftforsvar hvis vi tar vekk støttestrukturene, logistikken, teknikerne og så videre. Altså det at du for eksempel i Bodø, som nå har QRA for kampfly, så trenger du altså en skvadron størrelse for å ha to fly på 15 minutters beredskap døgnet rundt, året rundt. Og det krever mye altså av både teknikere og personell. Men det er også en utfordring der, og det er knyttet til det som har vært en, tror jeg i hvert fall, en litt for rigid årsverkstyring på mange områder, som har gjort at det er særlig teknisk personell som forsvinner ut. Og det har gjort at man setter ut oppdrag, for eksempel med å reparere minerydderne på Haakonsvern, så setter man ut oppdraget fra egne teknikere til det eneste verftet i Mils omkrets som kan håndtere det i Mandal. De skrur opp prisen 70%, og prisen på forsvaret totalt sett blir også høyere enn om man har beholdt teknikerne selv, men årsverksrammene har da ikke tillatt det. Ok, takk. Da er det Sverre Myrli. Ja, takk til Børresen. I hvert fall slå fast at jeg er enig med han i at det er viktig med støtteapparat og felleskapasiteter, og jeg vil også si
fellesoperative enheter. Til Borge, jeg tror reservistene har en viktig rolle også I det kommende forsvaret. Absolutt, så må vi se litt på hvordan innretningen skal være, hvordan det praktisk skal gjøres. Til Sabel så vil jeg si at utviklingen både I NATO, USAs budsjettkutt og andre elementer gjør at jeg ganske sikker på at vi må I større grad, det nok ingen direkte motsetning mellom det nasjonale forsvaret og bidra I internasjonale operasjoner, men helt klart, vi må beregne å ha større ansvar for egen nasjonal sikkerhet I årene som kommer, og at forsvaret også må dimensjoneres I forhold til det. Så vil jeg avslutte med det Kristiansen sa om spørsmålet til Diesen, hvis han var forsvarssjef og hadde politisk flertall. Bare si at det jo en del regimer som har prøvd den varianten. Og det, for å si det sånn, det ikke utelukkende positive erfaringer fra de regimene. Takk for god debatt. Nå går vi på jobb og tjener landet, så går vi hjem I ettermiddag, og så kan vi sove trygt også kommende natt. Takk. Ok, takk. Da det Sverre Diesen til slutt. Ja, nei, jeg vil si til dette med amerikanske budsjettkutt, som nødvendiggjøres av amerikanske statsfinanser, hvis man oppå det legger andre strategiske prioriteter andre steder I verden, og generell irritasjon over det amerikanere oppfatter som europeisk unnfallenhet, så fremkommer det noe som ganske bekymringsfullt I forhold til deres evne til å gripe inn her. Fordi selvfølgelig, uansett hva de gjør her hjemme, så kommer vi ikke bort fra at vi allianseavhengige, og vi I praksis avhengige av amerikanere. Under den kalde krigen så var forsvarets oppgave, sammen med alle andre europeiske landsforsvar, å avskrekke den samme storkrigen mot oss alle samtidig. I dag altså oppgaven å sørge for at det ikke mulig å starte, som jeg sa, en konflikt her, som for stor for oss, men for liten for alliansen, som over før alliansen, og da I klartekst amerikanerne, rekker å gjøre noe med det. Og det nettopp det som driver behovet for høy reaksjonsevne og en stor del av forsvaret innsatsklart til enhver tid, nettopp fordi nå ikke oppgaven å avskrekke en storkrig, den på sett og vis omvendt. Oppgaven å kunne starte en storkrig. Oppgaven å sørge for at en konflikt blir så stor og alvorlig, at amerikanerne ikke kan neglisjere den, selv om de kanskje helst ville, uten å miste enhver troverdighet. Og det altså det omvendte forsvarsproblem som igjen driver spørsmålet om hvor mye av forsvaret som skal være klart til enhver tid. Til Kim Sabel, det klart, nettopp av den grunn så må vi prioritere det lille forsvaret vi har til nasjonale oppgaver, men så må vi være kompromissløst innstillt på å bruke det der hvor alliansen forventer et norsk bidrag, som I midlertid ikke noen gang kommer til å bety noe for utfallet. Og det jo fordelen. Vi behøver ikke bekymre oss for at det vi gjør skal være av noen konsekvens for utfallet. Vi må kunne stille opp for å dra vår del av det politiske og militære lasset. Og det kan vi fint gjøre. Det vi selvfølgelig ikke kan gjøre, det en del av det vi har vært vant til å gjøre og glad I å gjøre, nemlig å ha en infanteribataljon gående I Libanon I 20 år. Det forutsetter et produksjonsapparat hjemme som laget for å understøtte et mobiliseringsforsvar. Når det borte, så må vi altså si at den type bidrag kan vi ikke stille med. Men de kan rotere spesialstyrker, helikoptere, transportfly, hæravdelinger og så videre og så videre, maritime patruljefly, rotere et norsk bidrag fra hele bredden av strukturen. Reserveoffiserer, det tror jeg dessverre ikke noe på I utvidet grad. Og av to årsaker til det, punkt 1, det blir ikke bra nok. Altså, en moderne fregattbesetning, et moderne geværkompani, en stående organisasjon som avhengig av å være samtrent og sosialt integrert. Altså, det skal være den sosiale primærgruppen. Man kan ikke sette sammen 100 vilkårlige mennesker, eller 80 mennesker supplert med 20 I nøkkelposisjoner, og tro at det like bra. Det det ene, og det andre rett og slett at de menneskene vi da interessert I, de reserveoffiserene, de har ikke tid til å være inne 30, 40, 50 dager I året, sånn som land som baserer seg på et troverdig reservesystem, Israel og andre, folk forutsetter. De siste årene vi drev med mobiliseringsforsvar I Norge, så var altså 50% av reserveoffiserene som søkte om fritak, med god grunn. For det norske arbeidsmarkedet altså så gjennomrasjonalisert at mennesker med en fornuftig sivil jobb, de kan ikke være borte I 3, 4, 5, 6 uker hvert år. Og det det samme om det skjer hvert år eller altså hvert fjerde år. Det rett og slett ikke mulig, så det har noe å gjøre med hvordan samfunnet utvikler seg. Helt til slutt så tror jeg altså at nettopp det som ble, det som utfordringen
å fortsette transformasjonen av det norske forsvaret fra å være et folkeoppbud for et spesielt scenario til å være en stående militær kapasitet til bruk for politiske myndigheter for å ivareta norske makt- og realpolitiske interesser. Og det forutsetter at vi går liksom hele veien og tar det helt ut, kvitter oss med mye av den gamle retorikken, kvitter oss med mye av dette, disse tingene som på sett og vis er laget for et annet system, og som vi driver og flikker på. Og det ble sagt noe veldig interessant, nemlig at man kanskje skulle utvide verneplikten til å være 2 år, 3 år. Men det er klart at hvis man altså pålegger færre og færre mennesker en større og større byrde, så vil de menneskene selvfølgelig etter hvert forlange å bli kompensert tilsvarende i forhold til de som ikke gjør tjeneste, både økonomisk og på annen måte. Og da ser vi jo konturen av et system som gradvis går over til å bli for alle praktiske formål et vervesystem. Det er jo bare et spørsmål om hva man kaller det, og når man går over fra å kalle det en ting til å kalle det noe annet, som igjen er et godt eksempel på at en stats militære institusjoner, de utvikler seg i den retning på den måte som er nødvendig, drevet av objektive faktorer, og så kan vi også ha en god analyse og ta konsekvensen av det med en gang. Ok, takk. Før vi slipper applausen løs og avslutter, vil jeg bare si 2 ting. Dette var siste frokostmøte før sommeren. Neste møte er 15. august. Da kommer Erna Solberg. Det er som vanlig her på Café Christiania, og andre frokostmøter i valgkampen og utover høsten blir som vanlig annonsert på våre hjemmesider. Da vil jeg takke alle for fremmøtet, og særlig takk til panelet, og ønske alle en riktig god sommer.